Har du sjekket ut nyheterna til Super Swole? Nå har de i tillegg til de humoristiske og selvironiske trykkene også kommet med skikkelig tøffe og kule motiv. Som du da kan få på alt fra t-skjorta eller tanktoppen inn til kaffekoppen. Jeg skal ta og gå inn og vise litt her hva de har. Her har nettsida til Super Swole, superswole.no. Og her kan du bruke kode GYMBROS20, så får du 20% rabatt på hele sortimentet. Ska jag ta och gå in och kikka lite på t-skjortor här. Som ni ser, ett väldigt stort och brett utvalg. Alla finner nog de liker. Här har de lite sån självironiska, lite artiga tryckerna. Och det kommer i olika färger. Också olika störrelser, allt från extra smål upp till dubbel XL. Om vi kikker videre så ser vi her de nyere trøkkene da, som er litt tøffere med litt sånn dødningshoder, djevelsfigurer, litt sånn ondskap over det. Det er sånn som jeg liker. Så jeg ser at jeg må oppdatere kolleksjonen min litt. Iron Made Me, den må jeg seriøst ha. Gammel Iron Maiden-fan som jeg er. Kommer også sagt i masse forskjellige farger. Videre har de gensere. Tanktopper, og her får du da samme trøkkene. Shortser kommer snart, går å forhåndsbestille nå. De har også kopper, og det er da med samme type trøkk. Kan man få sin personlige kaffekopp, som passer godt inn på deg. Har også plakater, postere, flasker, og de kan også bistå med å profilere för exempel träningsrummet ditt eller gymmet ditt. Så ta en tur inom superswole.no och så brukar du kode GYMBROS20 så får du 20% rabatt på hela sortimentet. Då ska vi se, då prövar vi med Ronald där igen för det blev avbrutet just då. Men i vart fall, det jag spurte dig i stadig var om du debuterte i Sandefjord när du stilte där för 2 veckor sedan. Yes, det var min debut. Aldri konkurrert noe tidligere, så har jeg egentlig heller aldri vært så gira på det før inntil nylig. Så det var første gangen. Hva var det som gjorde at du ble så gira på det da? Eller, for du har jo åpenbarlig trent i mange, mange år, og du er jo en god utøver, så hva er det som på en måte har holdt deg igjen for å ta skrittet opp på scenen? Nei, si det. Det var vel at jeg begynte å coache fitnessutøvere selv. Fikk enda mer respekt for den jobben som legges ned, og så at det her er jo, det er jo steinhard jobbing fra ende til andre. Enda hardere enn jeg trodde. Og så har jeg savnet å ha et mål selv med treninga. Så det var en kombinasjon av de to som gjorde at jeg fikk lyst. Mm. Du sier du begynte å coache fitnessutøvere. Men jeg regner med at du har coachet i mange år før du begynte å coache fitnessutøver, eller? Nei, jeg har ikke det faktisk. Jeg startet et coaching, lite coachingfirma for 2 år siden med en kompis i Tønsberg. Og så bare et halvt år etter det så coachet jeg jo en som heter Magdalena til andreplass i Sandefjord og fjerde på Hamar. Før det hadde jeg aldri vært på et fitnessstevne hele mitt liv. Så jeg bare sa, ja, det kan jeg sikkert, når hun spurte meg. Så har det egentlig bare ballet litt på seg derifra, så har det coachet jo Martine, og ja. Så, ja. Mm. Ja, for du har blitt, utifra hva jeg hører i hvert fall, så har du blitt et respektert navn innen just coaching-biten. Ja, det er jo veldig hyggelig hvis det er det. Jeg har ikke noe sånn, hva skal jeg si, jeg har ikke noe syn på det selv. Jeg bare gjør så godt jeg kan med mine utøvere og prøver å tilegne meg mest mulig kunnskap som jeg kan videreformidle til de da. Prøver å holde meg litt oppe på hva som skjer på forskning og blande det med egen erfaring og hva man kanskje det man kaller for bro science, og så tenker at man får en god blanding av ting som faktisk funker for de aller, aller fleste da. Mm, ja. Ja, og som jeg også spurte om tidligere, just det nå som du selv da har stilt, ikke sant? Just den erfarenheten med å, hvor jævlig det bokstavlig talt er å faktisk være de siste ukene på diet. Ja, og det er klart at den erfaringen er fin å ha videre, altså.
For det er noe eget når huet ditt begynner å kødde med deg, og du begynner å se syner og, i det hele tatt. Og den konstante sultfølelsen og alle de tingene der, vite hvordan det er klart, det er veldig, veldig nyttig å vite noe om. Absolutt. Mm. Jeg må bare spørre, hvordan har søvnkvaliteten vært siste ukene? Har du fått sove greit, eller? Du, jeg har sovet som en liten grevling, for jeg har brukt bruker melatonin, magnesium og sånne sovetabletter. Nettopp fordi søvn er så viktig restitusjonsmiddel for alle, men for meg er det veldig, veldig viktig. Så jeg sover mine 8-9 timer hver natt. Yes. Ja, da er du heldig. Ja, nei, altså, jo mer man forsker på søvn, jo viktigere ser man at det er for alt, og spesielt restitusjon. Så jeg har faktisk prioritert det. Mm. Du var på scenen i Sandefjord, og du gjorde det bra. Du vant Classic Bodybuilding. Overall. Classic Bodybuilding og overall. Mm. Stemmer det. Men en ting som er litt åpenbar med fysikken din, du har superbra overkropp, steinhard, mangler litt på beina. Er det noe du var klar over egentlig før du stilte? Ja, så du trenger ikke å være coach for å se at det er tynne, lange bein, men det er liksom, det er mange som sier at du er så svær, og du er så stor og sånn, og det har sine fordeler, men det har jo åpenbare ulemper også, da, i og med at beina mine må være jævla massive for å se stor ut. De er ikke så tynne som de ser ut, det er bare at de er 1 meter lange lår. Men jeg har fått litt mer sweep på det, jeg har lagt om treninger litt, og de har grodd litt siste året, så veien videre blir å gro enda mer bein da. Og det ser jeg jo må til. Mm. Altså, greit er at du er høy og har lange bein, men så er du også veldig massiv i overkroppen, og det gjør jo også at illusionen av beina blir enda mer påtrengende. Du sier du har lagt om treningen, hva er det du har lagt om, hva er det du har forandret? Nei, jeg har forandret litt på øvelsesutvalg, litt på frekvens, og ja, det er vel altså enda mer tilpasset øvelsesutvalg for min kropp. Mm. Sånn for eksempel for min del så er knæbøy helt meningsløst, for jeg vil alltid tippe forover. Så for å bygge lår så er det veldig mange andre alternativer som er mye bedre. Du kobler inn sete og hamstring som du kjører bøyet nå, tenker jeg. Ja, altså korsrygg ikke minst. Mm. Så for meg er det en verdiløs øvelse, bare be om å bli skadet. Så, men nei, øvelsesutvalg, frekvens, intensitet, sånne ting. Manipulert det så godt jeg kan til meg. Og så har jeg tatt frem en god gamle sissy squats også. Old school sissy squats, beste, for det har faktisk økt svipen veldig på utsida. Mm. Ja, det er en øvelse, og det trenger du ikke kjøre så tungt heller, det holder vi med kroppsvekt. Det er jo mest misvisende navnet i fitnessverdenen, så det er ingenting sissy med det. Det er sykt vondt. Det er grusomt. Ja, helt nydelig øvelse. Mm. Men det er nesten ingen som gjør det nå, sånn som det skal gjøres. Mm. Du sier du har økt frekvensen. Hvor mange ganger i uka kan du trene bein da, for eksempel? Jeg har i utgangspunktet to beindager, en med fokus på baks og en med fokus på forsiden. Og så sniker jeg inn 2-3 ekstra arbeidssett på ryggdagen, for eksempel med hamstring. Og på pushdagen så sniker jeg inn 2 sett med forsiden, med beinspark. Sånn at jeg får økt det effektive volumet litt grann med minimal restitusjonskapasitet. Mm. Holder du repsa i samme intervall, holdt jeg på å si, eller går du opp og har du en dag der du kjører flere repper og noen der du kjører tyngre og færre repper, eller? Nei, jeg ligger som regel mellom alt mellom 8 og 16 ish på de fleste øvelsene. Litt hvor mye sliten man blir av øvelsen, altså litt større øvelser, så kjører jeg litt lavere reps, mens litt mindre muskelgrupper kjører jeg litt høyere reps. Så, ja. Mm. Kjører du helt til failure, eller lar du være et par reps i tanken? Nei, jeg synes det er til og med, jeg har trent i mange, mange år, så jeg synes det er jævlig vanskelig, og det der greia der, så jeg trener egentlig bare, det pleier jeg å si til kundene mine og til atletene mine, at trent så hardt du kan, så er du sannsynligvis midt i smørøyet da. Ja, så jeg synes det er jævla vanskelig å vurdere. Ja, det er dritvanskelig, for du har alltid en rep igjen.
som regel. Man har jo nesten det, så jeg sier tren til du merker at teknikken gir seg, og da er det på en måte greit, tenker jeg da. Mm. Sånn nå etter du har sett bilder og sånn fra konkurransen da for 2 uker siden, er det noe annet du ser ved fysikken din som du har lyst til å forbedre eller tvike enda mer til neste gang? Ja, det er jo alltid litt, det vet du jo alt om sikkert, at det er alltid et eller annet, men kanskje litt større triceps, litt bredere skulder, altså det er hele pakka egentlig, men først og fremst den flyten i hele fysikken da, sånn at beina må opp, det blir pri 1 uansett. Mm. Hardheten er det i hvert fall ikke noe å si på. Nei, det var bra form, men det er jo 2,5 kilo lettere nå da, enda hardere, så det blir spennende å se i morgen. Så det skal bli artig. Og nå går du også i bodybuilding, tungvekt? Åpen bodybuilding med de store guttene, så det blir bare for gøy skyld, altså. Bare for å se hvor jeg ligger an, så det blir spennende. Mm. Jeg gleder meg til å se, som jeg nevnte i stedet, det er første gang på mange år som det er 4 tungvektsbyggere på scenen samtidig. Ja, det blir kjempegøy å bidra til det, så jeg gleder meg bare, det blir bare kos. Det er ikke noe plag av nerver for sånne ting i det hele tatt, så det er kun gøy. Mm. Noen planer videre nå etter i morgen? Er det noen flere konkurranser nå som du har lyst til å være med på, eller er du ferdig nå etter i morgen? Nei, da er jeg jo per definisjon ferdig. Da har ikke jeg noe mer som jeg vet om, i hvert fall. Så da er det tilbake på en bra off-season dietplan. Spise bra mat, gro bein. Ja, så tar vi det litt som det kommer. Mm. Holder du deg i relativt god form hele året, eller er du den som blåser opp? Nei, ikke noe sånn old school Lee Priest. Nei, du vet jo godt om det. Nei, jeg prøver å holde meg decent i form, men jeg har lyst til å bikke 125 kanskje i bra form. Jeg er såpass høy, vet du. Nå er du? Nei, jeg veier inn på 105,5. Så vi får se. Men jeg offrer ikke form for vekt. Nei. Mest mulig kvalitet. Mm. Det tror jeg er veldig lurt. Og om du først skal stille igjen, så det skal jeg jo av igjen, ikke sant? Absolutt. Så vi får se. Det er formen som styrer det, ikke vekta. Så vi får se. Men drømmen bikker 120 i hvert fall. Mm. Stort lykke til i morgen, Roland. Tusen hjertelig takk.